Som så mange andre, så er jeg hjemme om dagen. Det er fordi jeg har vært ute og reist i utlandet, og derfor i karantene. Langt de fleste ansatte på Universitetet i Bergen, de arbeider hjemmefra. De har hjemmekontor i tråd med helsemyndighetenes anbefalinger. Og som kjent så har vi stengt universitetet for tradisjonelle forelesninger. Men det betyr ikke at vi har stengt universitetet. Tvert imot, vi forsøker som best vi kan, og så hurtig som bare mulig, å legge om til digital undervisning. Det betyr at vi kan nå våre studenter som ikke har anledning til å være til stede på universitetet fysisk fordi det er stengt, med en undervisning som vi håper og tror skal gi så god utdanningskvalitet som overhodet mulig. Det er en krevende situasjon, og derfor har jeg lyst til å takke alle våre studenter som har forståelse for situasjonen, og ikke minst alle våre ansatte som har bidratt til at vi raskt og godt har greid å legge om til digital undervisning i en rekke fag allerede, og flere kommer de nærmeste dagene. Det er nok slik at denne situasjonen vi er oppe i nå, ikke kommer til å gå over de aller, aller nærmeste dagene. Vi må belage oss på at dette vedvarer, og derfor er det også viktig for oss å finne gode og fornuftige digitale løsninger for eksamene som kommer. Vi vet at mai er en intens eksamensperiode, og den arbeider vi nå for å legge til rette for som best vi kan, i tett dialog også med våre myndigheter. Vi skal forsøke å gi deg så mye informasjon, og så rett informasjon på passende tidspunkt som overhodet mulig. Og derfor så vil jeg oppfordre alle til å følge våre nettsider, og ikke minst også Facebook, og så har vi da en liten artig greie på Instagram, hvor du kan se folks hjemmekontor og hvilke ordninger og løsninger de finner for å etablere seg med eget kontor i heimen. Vi er strålende fornøyd med alle de kreative løsningene som folk velger. Der kan man legge opp noen av bildene sine og vise hvordan du har det i din arbeidshverdag. En rekke av våre studenter, de er relativt nye i byen Bergen, og har kanskje ikke det sosiale nettverket som eldre studenter har. Jeg vil oppfordre alle til å ta kontakt med hverandre, selv om vi ikke kan møte fysisk, og forsøke å bidra til at alle får en så god studiehverdag som overhodet mulig. Er det noe du lurer på, så ta kontakt med oss via telefon, via e-mail og de andre kanalene som vi har lagt ut på våre nettsider. Og i neste uke så kommer vi også prøve til å få til et møte på nettet, hvor vi kan svare ut på konkrete spørsmål som særlig studenter, men også ansatte har. Vi gjør dette i solidaritet. Vi gjør dette i solidaritet med syke i samfunnet vårt, som utsatt for en koronainfeksjon ville utsettes for kanskje en livstruende sykdom. Et universitet som vårt, vi må ta ansvar. Det er ikke et valg vi har. Det er en del av vårt verdigrunnlag, det å kunne ta ansvar, det å måtte ta ansvar, og det å evne å ta ansvar. Derfor så stiller vi solidarisk bak de råd som helsemyndighetene gir, ikke minst for å redusere sykdomsrisikoen for de som allerede er syke og svake i samfunnet vårt. Og det er jeg sikker på at når jeg ser den entusiasmen som er på universitetet blant ansatte og studenter, det er det godt grunnlag for. Tusen takk for at dere tar i et tak, alle sammen, for solidaritetsprinsippet.